Med et lite gjensyn. Det er jo lenge siden vi har sett noe til den gjengen der. Ja. Dette her er wrestleren Terry Funk, som er i ferd med å avslutte kampen sin, og det gjenstår da bare et sånn signaturtriks. Det er åpenbart at det involverer en stol, og han er så sliten at han ikke gidder å hente en selv, så han ber da publikum om hjelp. Følg med her. Okay. Se, her ligger han konkret nede. Han roper, får jeg en stol? Da skal han gjøre trikset sitt nå. Skal vi se. A chair, liksom. Ok, der kommer han, og kommer flere. Oi, sånn. Hei, du. Her er vi da. Det er jo mange stoler, Terry Funk. Ja, det. Og det er ikke bare han andre som ble truffet, for nå begynner jo Terry å få en annen stol. Oi, Auda. Fikk han ikke midt i hodet. Ja, der går Terry ned for full telling. Nå skal vi høre. Her han med. Han lever, han vet du. Han lever, han andre fyr. Han kan vinne kampen, han da. Så litt for at han vinner. Hva som ikke tar det før han går og henter den stolen neste gang. Vi får i hvert fall håpe det. Gratulerer med seieren.